komme hit og snakke litt med meg? Kan du komme hit og snakke litt med meg? Du ser at jeg vil ha kontakt. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Ja du, jeg vil prate litt med deg. Kan du komme hit og snakke litt med meg? Admiral, han vil ha kontakt. Jeg sa hei, men du gikk rett forbi. Det er derfor jeg kom til deg, og jeg dro deg litt på siden. Dro deg på siden, bare for å si at jeg ville veksle ut ordet jeg med vi. Lei av jeg, og jeg vil ha med vi. Men jeg skal ikke stresse deg, for du må følge deg fri. Takk for sist, ja, vi hadde en god tone. Det hadde skjedd mer hvis det ikke var for tone. Ting tar tid, så jeg får ikke vondt i hodet. If you love me like I love it, and you feel what I feel inside, if you love me like I want it, baby, let's get it right. Thank you.